fortis får jag hovet. Ikke så raskt, din hjerteløse hjernebrider. Vi har danset denne dansen før, Mittler. Den ender alltid med at du slikker inn en sår i en polstret celle på Arkham Asyl. Riktig nok har du slått deg en mot en, Batman. Men løs denne gåten. Når en skurk lik en matematiker? Svar, når han multipliseres. Var det noen som nevnte dans? Mjau. Jeg skal lage en deilig flaggemusterling av deg. Jeg forutså dine utspekulerte utregninger, Riddler, og brakte mine egne adderte allierte. Kjempegreier! Aquaman, Question. Takk for deres assistanse. Har jeg noen gang avslått en forespørsel fra Batman? Krabbekaker, tok du med ham? Han er så irriterende med alle de tvetydige spørsmålene. Og hvordan står det til Aquaman? Ser du? Dessuten synes jeg han er ganske nifs. Halajakt, reptilske remuladegjerne! Stakkars deg. Det må være vanskelig å se med den masken. La meg klore ut noen øyne til deg. La oss avslutte dette questionen. Vi må rekke det månedlige møtet i Gotham Mysterieanalytikere. Party, hæ? Møte. Ikke party. Hvor er jeg går, er det party. Party? Så da blir det dansing. Aquaman, bruk hydrokinesen din. Min hva for noe? Dine vannkontrollerende evner.